Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget i hjertet. Ja, Odd Fan TV, Thomas og Jeppe er med her nå etter 3-2-tapet hjemme mot Ålesund. Det her kom som et sjokk på meg og på veldig mange andre. Hva tenker du, Jeppe? Ja, det var en dårlig kamp. Eller, jeg synes Bjarte Lauritzen var veldig god da. Skårer to? Ja, men jeg synes ikke Ru var så veldig god da, personlig. Nei. Du da, Thomas, hva er det du på en måte var som gikk feil i da? Nei, det er vanskelig å si, ass. Men jeg vet ikke, jeg føler ikke laget var helt på i det. Det var litt mer tamt, spesielt i første omgangen. Og så er vi jo uheldige der hvor, når John mister ballen på treskåringa, så er vi uflaks der. Men i andre gang så er vi jo mer med da, og vi vinner jo den. Det kommer jo mange bytter her, og det, på en måte det blir litt bedre, men likevel så er jeg, føler jeg jo Ålesund fortsatt er farlig også. Det var et eller annet som ikke stemte uansett hvem som spilte i dag. Ja, jeg er helt enig med deg der. Og Sigurd Haugen var god da. Sigurd Haugen? Mm. Sigurd X Odder. Ikke på banen. Han var veldig god da. Ut fra det han viste i dag, så er det jo nesten trist at ikke han er her. Ja. Jeg er overrasket over hvor god han har blitt faktisk. Jeg personlig som ikke har sett så mye Ålesund og sånn siste. Hva tenker du nå da? Sarpsborg Molde borte to neste kan jo i verste fall ende med noe sånn som ett poeng eller sånn. Kan selvfølgelig bli mer enn det også, men er dere litt redde nå for at den optimismen og det trøkket som var her nå med det tapet her allerede kan være liksom litt på hell? Kan det skje eller kan det ikke skje? Nei, jeg tror ikke det er så veldig stress, fordi ja, vi har vært gode tidligere i sesongen, og vi spilte jo bra mot Molde i den der køppen. Du, Thomas? Ja, jeg tror at fansen kommer til å stille opp videre, så vi kommer på kamp. Vi kommer på kamp, det er sikkert. Men hvis resultatene uteblir, så kan jo også publikum også falle litt ned. Men vi må jo prøve å holde oss oppe og skrike hele kampen ut. Og det har du gjort? Ja, vi er jo litt hese nå, så det var litt dårligere da enn for vikingkampen. Vikingkampen var det veldig bra, synes jeg. Ja. Men det var litt dårlig da, fordi han hovedsander som skriker der. Han utligner da. Han er viktig. Det er bare viktig. Ok, gutter, takk skal du ha. Tusen takk.